Denne uken har vi testet ut nok en ny idrett, Henrik. Ja, vi har jo testet ut mye etter hvert. Mye har funket, og noe har funket sånn passe. Denne gang tok vi utgangspunkt i en sport som allerede er veldig populær, nemlig skiskyting med en da, litt egen vri. Ja, vi byttet rett og slett ut skiene med et militært kjøretøy, og salongrifflene bytta vi ut med litt mer grovkalibra MG3. Dette var tydeligvis en idrett forsvaret hadde tro på, for de stilte både med utstyr og egnet arena, det vil si et skytfelt midt inn i skaven oppe på Rena Leir. Ja. Måten vi gjorde dette på var at vi først kjørte vi altså en runde rally, der før det bare til liggende skyting og da eventuelle strafferunder. Deretter var det veksling, ny runde og inn til stående, som egentlig da ble sittende ettersom vi da skjøt med maskingevær fastmontert ved passasjersetet. Ja, det var en form for drive-by-shooting, bare at vi sto stille. Ja, mer som park-by-shooting, altså. Ja, det var det faktisk. Ja. Det som også er annerledes er når du skyter med maskingevær, så sender du ut av skuddbygger, så vi fikk 25 skudd per serie, som vi da egentlig kunne fordele på blinkene litt som vi ville. Ja, mange forskjellige taktikker. Jeg fikk med meg ex-skiskytter Rafael Poiret på mitt lag, og Henrik tok med seg bilsportguri Tommy Rustad, så vi hadde på en måte hver vår spisskompetanse i laget. Hallo, gutter! Hei! Velkommen! Ja, jeg får jo begynne med deg, Tommy. Jeg vet jo hvordan det er med kjøringen, men hvordan er det med skytingen? Jeg gjorde jo plikttjenesten min da, i 1990, så jeg tror jeg skjøt en gang. Rafael, regner med at skytingen er ganske grei for deg egentlig, men hvordan er det med kjøringen? Ja, vi får se. Det får vi jo virkelig, for du har jo sist gang du kjørte, så trynet du jo ganske kraftig. Så vi satser på at du har brukt opp uflaksen nå. Vi får satsa på det. Nå har jo du, Henrik, skryter at du har hatt militærtjeneste. Du satt vel stort sett på kjøkkenet, gjorde du ikke det, og lagde mat? Jeg var jo kjøkkenassistent, ja. Jeg har jo aldri vært i militæret, men det tar jeg som en fordel. Ja, han er jo som siviltjeneste, jeg kan vite, så han har jo aldri holdt deg der før. Du har vel noe med at du ikke skal drepe? Og... Blinker kan jeg godt drepe. Du kan det? Ja. Lykke til! Lykke til! Lykke til! Vi har ikke fått varme opp dekka på her, men det får vi bare drite i. Gå! Kjør da! Få dem ned, Rafael! Ja da! Herlig! Ja! Nei! Nei! To runder! Få fra veltet! Ja, den er pen. Det er en nydelig kjøring. Dårlig skytting på meg. Du var god. Fy faen, og gøy. Det var gøy å kjøre her, faktisk. Du traff alle skudd, og Rafael, hva skjedde der? Jeg var etter seg dårlig. Ja. Det er press, vet du. Det skal dere merke nå, det blir satt under. Jeg tror ikke vi skal breie oss nå. Jeg tror vi bare skal liksom gå nå og... Levere. Ja, rett og slett. Er du klar? Vi begynner å bli klar nå. Yep. Anker, venstre her. Ja, understyrer litt. Kom igjen. Understyrer som faen, ja. Da henger jeg da litt tung på rattet, for det henger litt på etterskudd som regel. Vent, høyre her. Rett videre nedover. Så går det fullt på tredje helt opp i svingen her. Og fint banker. Sånn, ja. Gi gass, gi gass. Gi gass, gi gass. Gi gass. Hvordan gikk det? Det der er godkjent, Tommy. Kjør! En bom? En bom. Det er jævlig bra. Det er bedre enn Rafael Poiret, Tommy! Start høyre, ned i første gir, ned i første gir. Her er det bare å holde på tenna. Høyre. Nei, faen, vi trenger ikke venstre. Vi har ikke bare en. Sånn, nydelig. Oi, for faen, skal jeg ha lagt? Dra på brekket, dra på brekket.
Hva ble det, Tommy? Her er det døra! Kom igjen, kom med sperra! Det er nydelig, det! Hvor er dette her, da? Ja, det er herlig! Det er nydelig! Skjøt i vei! Bra! Første del! Det er to dere! Tre dere! Bra kjempa! Det var 24 sekunder mellom det ene laget og det andre laget. Og vinneren er Takkerto! Jeg har takket være Tommy Røstad sin eminente avstigningsteknikk, rett og slett at vi tar det.